Hei, hei! Så for en stund siden så fikk jeg en mail fra Elf, og de spurte om jeg ville motta noen produkter og lage en video om produktene deres. Og som et helt normalt individ svarte jeg selvfølgelig, fuck yes. Og i dag mottok jeg denne pakken i posten, og jeg er faktisk ikke sikker på hva som er her inne. De sa jeg skulle gi noen linker om liksom hva jeg ville ha, eller si et eller annet. Jeg har naturligvis glemt hva jeg sa jeg ville ha, så jeg er veldig spent på hva Elf har sendt meg. Så da tenker jeg å liksom ta de på nå og vise mitt første inntrykk av produktene. Jeg har kun på meg hudsminke og sminke på øynbryn nå. Og vip extensions da. Anyway, this is funny! Jeg fikk et kort der det stod ja på. Kjære Leandra, håper produktene faller i smak. Klem Elf jentene. Spennende, spennende, spennende. Ok, jeg tok den første. Dette er da en personal blend foundation. Dammit, jeg visste ikke at jeg skulle få foundation. Hvis jeg visste at jeg skulle få foundation, så hadde jeg ikke kommet foundation. Det var puller foundation. Og jeg fikk jo alle fire fargene. Og det er jo perfekt. Create your own custom color for a perfect match year around. Natural mineral makeup, så det er mineralsmink også. Gud, hvor praktisk. Jeg tipper det kommer til å sprute opp i trynet mitt nå. Æsj, det var litt feil å bruke. Ok. Så den ser da sånn ut. Og den funket jo fett. Hva er det mer? Ja da. Det var sånn matt hud da. Jeg hadde ganske sånn shiny hud, så det... Vet ikke om folk synes det er positivt eller negativt. Jeg liker det, for det skinner. Men åh, det var fint med matt også, faktisk. Jeg har egentlig alltid bare gått med sånn flytende foundation. Så lenge jeg kan huske. Eller ikke så lenge jeg kan huske, egentlig. Så dette var egentlig en fin forandring. Og så hadde han sånn... Han hadde litt dekke av noe. Det var egentlig ganske perfekt. Og så mottok jeg også en neglelakk. Det kan jeg ikke huske å ha spurt om. Så det var en glede å se. Hva som farger dette her? Jeg vet ikke om den er rød eller rosa. Jeg tror den er mest rød. Men så av og til tenker jeg det er rosa. Sweet! Jeg tror ikke jeg gidder å prøve den på. Tilgi meg for akkurat det. Og så mottok jeg en kost, og den heter Elf Smudge Brush. Ok, da er vi klart å prøve det på. Jeg skal nå highlighte browbone mitt med en smudge kost fra Elf. Ja da. Denne funket. Fett. Ser dere dette her? Ser dere dette her, folkens? Jeg tror vi tar litt in the corner of the eye også. Når vi først er i gang, liksom. Det neste, det er en all over color stick. Lilac Petal er fargen, og det står at den instantly brightens eye slits and face. Så jeg kan bruke denne overalt, faktisk. Det frister faktisk mest å ta den på som en blush. Det må jeg innrømme. Jeg er ikke fan av rosa over øynene. Jeg føler det ser... Jeg føler at hvis du har noen røde toner i nærheten av øynene, så ser du trøtt ut eller noe. I don't know. Maybe it's just me. Dette var en meget søt farge. Og han lukta jæklig godt. Åh, for en digg konsistens. Den var veldig creamy. Det finnes farger på skjene som klær meg bedre enn dette. Men selve produktet, jeg... I like it. Og det neste objektet som var i denne pakken, det var en lip balm med SPF 15 Elf Studio Lip Balm i fargen Rose. Jeg trenger noe på leppene, det passet meg ypperlig at jeg fikk et leppeprodukt. Så jeg tok ikke noe på før videoen som i tilfelle. Dette må vel være lykkedagen min. Åh, den var fin. Ok, for det første, jeg elsket at denne her ikke bare sånn BAM rød. Jeg elsket pigmenteringen. Dette er perfeksjon. Fargen kommer sikkert sterkere på hvis jeg ikke hadde hatt på min eget fra før av, men altså, jeg personlig er veldig fan av sånn her at det ser naturlig ut, liksom. Og den lukter litt sånn mint også, og jeg elsker når leppprodukter lukter, smaker og føles ut som mint. Jeg liker når den stikker på leppene. Denne stakk ikke så mye på leppene, den hadde bare en sånn ganske fresh følelse. I'm speechless. Den passet ekstremt dårlig til akkurat denne her... skjorten her. Og så var det siste produktet. Den er tydeligvis i fargen Boldly Bronzed. Instantly brightens and defines sharp
sharpener included. Directions apply to the lash line can be applied alone or over eyeshadow. Så den skal på øynene også. Jeg er med. Jeg har nå som info å vise dere denne shimmer pencil og hvordan den ser ut på øyet. Ok, den er veldig hard. Det betyr lettere uten lip extensions. Han funker og fargen er fin, men jeg tror ikke jeg klær den så veldig godt. Da var faktisk alle produktene jeg mottok fra Elf i fjeset mitt, unntatt neglelakken, of course. Den ble jeg helst fått negle. Det er faktisk det minst morsomme jeg har sagt i hele mitt liv. Når vi først snakker om Elf, så vil jeg gjerne si noe positivt om de, siden de var så snille, og jeg sender meg disse varene. Og det er at varen deres er så hinsidespillig. Jeg kommer faktisk ikke over det. De koster så lite penger at det er så gøy å nettshoppe der, jeg lover dere. Icelipsface.no. Er det så lite penger det koster, så er jeg utrolig takknemlig for at Elf ville sende meg disse produktene. Og det er veldig gøy å prøve de ut med dere, og jeg håper dere likte noe av det, like godt som jeg gjorde. Da håper jeg dere ble fornøyd med videoen, så snakkes vi en annen gang.